men de tok I meg her. Og du vet, de ble så runde og fine. Nei da, de hadde teke før. Ja, hvis mye stor Jeg penger, kan så klippe kan det dere mot ringe og så noen. lage det mindre. Du kan ringe noen i Helsinki. Det vel Thomas den som på området. Bård og Mats kjørte vel litt. Der har du 900. Han skal ha en sånn grøndagspass. Annikiri, hvor får du mine? Siste, hva var navnet ditt? Sånn? Ja. Så det... Så begynner vi å kvalitetssikre arbeidet, fordi for det første ønsker vi at når vi først var I plan, så skulle vi vite at vi hadde fått en del unna på det. I 1980 begynner vi å samle navn. Det vil si, det var kulturvekka I Skånland. Det var da benkene på Boltå skole brøt sammen under Ole Henrik Magga sitt foredrag. Og Ina og Birra Samiservi hadde et svært arrangement. Blant annet så satte de opp økonomiske kart der de hadde plottet inn samiske stedsnavn. De ungene som begynte på Skånland sentralskole, de var bosniskspråklige. Og foreldrene ønsket jo selvfølgelig at de skulle beholde bosnisk, og de skulle lære norsk. Og det ble ingen problem med tospråklige klasser. Hun I den klassen der foreldre gikk ut og ønsket en samiskspråklig lærer inn I forskjellige fag. O-fag for eksempel, heimkunnskap, og det var tommelen ned. Og vi kjørte da nordover Sandemark, Grov, og vi kom helt fram til Evnesmark på tur tilbake her, og så den. Bråstopp. Ut med alle. Og Steinar Pedersen var veldig sporty. Han stilte opp med skiltet, han var statssekretær. Så sa han at dette, det skal være et eksempel på hvor ydmykende det for et folk. Ja. Stressade. Damer har han dette bordet spått en kulturmester. Velkommen til Kulturskogsvandring. Ja, mun on Maria. Mun on Ingrid. Ja, mun leidestan dan kulturmatski. Ja, Ingrid fastan om jeg njeilin. For jeg husker ikke hvordan flagget så ut. Jeg kunne ikke huske det. Så jeg satt og først prøvde å tenke. Ja, det en sirkel, og det noen farger, og det noe grønt og noe gult I midten. Men på hvilken side de forskjellige fargene? Og flinke og pedagogiske som de I barnehager, så ble jo alle maleriene hengt opp. Også mitt. Og jeg var så flau, fordi det var så slurvete. Og jeg synes at disse strekene her heller skulle vært denne veien. Alle månne sorganen, ja det månne joiden, ja det månne vekalen. Hallelei, loilei, lolongo, hallelei, loilei, lolongo, hallelei, loilei, lol. Doppe gongen målen, jeg kjensten den dit, og nagdat han lei og godt flaggo. Hallelei, loilei, lolongo, hallelei, loilei, lolongo, hallelei, loilei, lolongo, hallelei, loilei,
crafty clan of the people and the reindeer. Go away, greedy Stallus. Go away. You shall not poison our fjords or dig and ruin our land. Go away. The polar bears, seagulls, the wolves and eagles shall escort you by the sound of my drum, our drums. What a burden for the whole world. The greed, hunger for destruction is. Go! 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 And never, ever, ever, ever return! Ofta päivä Ahtiborg mulusella. Maria, tiedätkö mai? No, emu vasta. No, mai. Tiedätkö ne kuuligeinusle orra satniori häjidal? No, jaha, nugo. Tiedätkö missä nammale? Ja mun dusse, in tiedä. De färda arvi missä nammale. Ja mun no arviran ja arvin tai vaikka man ollut naama. Ja sanoin, mutta för varje vän. Jag måste ja, man är gillar kämpa på arvi. Mun är diegille. Ahti detta arvidal. Ja det mun är niitmiral, mutta ahti vilken leikkasi mun tässä että orra satniaji jore häjä nammala arvid dal daka tahtja namma. Ja mun no arvin sana endasta arvid dal.